Bjørnstjerne på siste Norgescup-runden nå. Da vi ready to race. Ja, Brunsen prøver seg på de første meterne, så kommer Skogen, og så kommer Hanserud. Jeg ser Hanserud greier å komme der på etter av Torskogen her. Ja, nå har vi noe rett, men... Men Skogen han sleit på å få bilen i gir og bakke der, og da kommer Hanserud ganske så fort opp på fartsvingen der. Legger seg inn da som nummer to, får vi se da hvordan det går ut av sitt rengsving her på Skogen. Hanserud henger greit nå her. Ja. Og kommer over kuren der da, Tor Skogen med Hanserud på hjul, og vi ser hva den presterer på den i tid. Da 39 og 36, det gjelder 2,1 sekunder bak etter den Hanserud. Hanserud går ut i alternativsporet, klarer det altså å komme seg ut som nummer 2, da kan vi begynne å jage på Skogen, for jeg ser at Hanserud klarer å ha tempo til å utmane Skogen, men han skal inn i alternativsporet. Viste litt fart ut av alternativsporet, men så får han lov fart på benet ned mot sitt regnsving igjen, da. Så har vi fått opp noe fart kontra det foregående hitet, da. Tor Skogen på 6. Ja, det skiller bort mot 6 sekunder mellom Hanserud og Skogen der, så det skulle skal ikke ha den. Så det var ikke samme tempo, disse karrene her. Selv har to runder igjen. Skogen er på vei ned mot sitrengsingen. En bra avstand mellom dem. Avstand er til og med lite bra forhold. Altså, Skogen skal ha greit å gå på det her, men han gjør noe feil. Men det er Skogen, han er rutinert, han vet hva han har å gjøre nå, så det her skal kunne gå der. Og mellom disse så var det jo ja, 5 sekunder. Og da holder det greit. Nå har 5 sekunder med siste på sin. Der Brunsen også ute på sin siste runde. Poser seg i sin Renault R8-er. Ja, han prøver å få siste alle runder og komme seg inn på skolen. Men det er gode til skolen der, Asker, og det er han som kommer til å ta deg særlig, Ove. Han tar det på 2.37,07, og det blir en 3-tid bak Danberg. Frode Hansen 2.40,98, det er en 4-tid. Nå skal vi ha inn Terje Brunsel etter hvert. Han nede i Citroën-sengen nå, med sin Renault. Kan gjøre deg klar å prate med noen som har gitt med Skogen, for de skal snart kjøre Rattan Brunsel og komme seg i mål. Vi skal ta tida på, vi skal kunne fly mot Terje Brunsel, vi skal ta tida hans her inne på 3.08,11. Ja, Tor,